Det är det första du gör när du kommer in nästa. Det tror jag att han är inte. Ja, det är Hei og velkommen til Kværnervika og søndagen. Som dere så her nå, så folk allerede begynt å ankomme i hopetall. Kværnervika, bad i sol, det bestilt. Folk har med seg solkrem. Kiosken åpen, og nå skal vi ta turen rundt og se på de forskjellige aktivitetene som ungene skal gjøre nå. Dette kan ikke bli annet enn en festdag. Nå skal du være med på Norges kjekkeste oppvarming. Da har vi med de duske damene her, som følger nøye med på hva vi gjør. Hoppen Gangnam Style! Gangnam Style! Så dere altså, en litt kjekke og annerledes oppvarming. Nå blir ungene delt inn i lag og plassert ut på de forskjellige postene hvor aktiviteten skal foregå. Og vi skal ta turen rundt og følge løpet. Da er det enkelt og greit treffa. Snygge verre enn det. Har gjort det før? Ja, jeg viste det. Jeg traff rett i den 50-en der, så null problem. Vi skal skyte gjennom de hålene, så får vi poeng for hvilket hål vi skyter i. For det er sånn større og større, eller det er store og små hål. Og hvis du skyter i det minste, så får du størst poeng. Men hvis du skyter i det største, så får du minst poeng. Få denne ballen mellom de kjeglene der. Da får du poeng. Og hvis jeg går for langt, så blir det ikke poeng. Hvordan teller de poeng da? En og en ball. Når du har først av fire inne, så kan du ta ballen, så har vi fire poeng fra før. Dette er stille lengde. Da hopper med samlet bein, så skal du hoppe. Så kan du stå her oppe her. Så hopper du. Og så må du med bag oss på helen. Og så skal vi må, og så har alle to hopp her. Dette skal skje. Kjedelig. Men når alle er ferdige, får vi kanskje litt igjen. Da kan vi springe og hoppe. Hvis vi har mer tid. Men hvem er først og hoppe det? Andreas først. Ja. Så hopper du. Ja. Hva var det da? Det var 1,4. Ja. Kanon bra. Det var 1 meter. Kanon. Åh! 1,2! Kanon bra! Dere får to forsøk hver, så gjelder det å treffe den inni der.
Se hvor hardt jeg skyter. Du kan starte, du. Få den, Manuel. Ja, du skyter i midten der. Så langt. Ja, bare gjør det. Harde seg du kan også. Ny rekord! Vi skal skyte på laser. Har du gjort det før? Ja. Hvor mange meter, sekunder eller kilometer i timen klarer du å skyte? Seks! Seks bare? Hæ? Og 66! Hva er det du sier? 30! Du da? Sikkert noe med 100. Ja, ja. Du tror på det? Ja. Bare spent og se. Ok. Ja, vi skal. Du har dårlig karakter i dag. 21! Dårlig. Jeg sukte på denne stasjonen. Men det var et tårskudd. Ja. Ja, jeg kan klare det på 17. mai. Så søndagen er jo en dag for, særlig for de aller yngste i klubben, at vi skal ha det kjekt. Kjekt, og så skal de eldre være med og hjelpe til rundt, sånn at du skal blande gamle og unge. Og så er det jo også mål at foreldre og besteforeldre og tanter og onkler skal møte opp. Nytt av året i år er at det er utenlandsk mat, og det er tydeligvis velsmakende. Jeg har smakt på et par retter allerede selv. Så dette her lover veldig godt. Dessuten så er det jo kanonvær. Hva er det du serverer? Sambusa fra Sumatra. Den her er lammekjøtt med potet, pluss skosj. Den er litt krydder også. Det er veldig god smak. Da har dere fått sett litt av hva som har foregått av aktiviteter her i Kværnervik og i dag. Samtlige har koset seg, det har vært en folkefest. Nå er det medaljeutdeling og felles lunsj, hvor det blir servert nydelige grillmat. Ja, hva mer kan vi si? Det har vært en suksess fra ende til annen, og nå runder vi det av. Så gjenstår det bare å ønske alle velkommen til neste år på søndagen 2015.